denne Sit Face Roller tingen, så den ser den her ut. Og den pleier jeg da å bruke for å rulle opp og ned på huden min for å ta og fjerne arret, kviser og porer og ujevnheter som jeg har i huden min da. Jeg er kjempefornøyd, og huden min er kjempemyk. Jeg har nesten ikke kviser utenom når jeg har mensen, liksom. Så, og mot arr og sånn også. Det har hjulpet kjempemasse. Jeg hadde et svært sånn arr etter en svært sånn sår som jeg hadde her. Det er så å si nesten borte. Andre steder hvor jeg har hatt store porer, liksom. Det er også ganske vekk. Så det, jeg er veldig fornøyd, og jeg har ikke brukt noen andre hudpleieprodukter enn det her de siste månedene, så det må jo ha vært noe med det som har hjulpet meg. Nå så er huden min ganske ren og fin, og da tar jeg og går over til Sit Roller og den der sprayen for å sterilisere huden. Det jeg gjør da er bare å spraye lett over ansiktet, for jeg tar liksom rolleren. Og så sprayer jeg litt på rolleren for å sterilisere den, sånn at det har kommet noen bakterier på den før jeg liksom bruker den. Og så bare lar vi den tørke litt, og så starter vi, og da starter vi liksom å rulle 5 ganger opp og ned, og så fortsetter liksom frem og tilbake rundt hele ansiktet da. Og så er det veldig viktig å ikke ta det der hvor du har åpen sår, fordi at det kan liksom gjøre det verre. Så da hvor du har liksom store kviser og sånn, så lar du det være litt grann. Så da starter vi å rulle. Og skyller den litt under lunkavann, og sprayer med den der antibak-sprayen igjen. And then are we going to the gel? Her så tar jeg bare litt grann på fingeren, og smører det utover. Dag. Resultatet har blitt kjempebra, sånn som det ser ut nå liksom. Nå er det ganske rødt, og om du fortsatt føler at det er veldig varmt i huden din liksom, så tar du bare litt mer sånn gelé på det. Sånn ser da huden ut. Her så har jeg hatt noen sånne småkviser nå i det siste. Jeg har spist så mye dritt, så det er ganske derfor. Det er liksom min sånn vanlig night skin routine. Andre ganger hvor jeg føler at jeg virkelig trenger det, så pleier jeg å ta en ansiktsmaske som tilfører litt sånn fuktighet og for å fjerne litt sånn kviser og sånn. Den her er for å holde liksom huden fin og jevn da. Den her skal også ta oss og hjelpe med å fjerne for eksempel pigmentflekker og i hvert fall linjer. Det er det mest som er det daglige problemet da, hvor folk har linjer i ansiktet, som for eksempel her, eller under der, eller oppe i rynken, der, oppe i panna. Nå er ikke jeg den personen som sliter mest med det, så jeg har ikke lagt så stor forskjell til det, utenom at her så har det hjulpet litt, fordi at sminkene pleier å tweeze seg veldig der, så det har liksom gjemmet seg veldig bra ut der da. Jeg synes at den funker veldig bra, og som sagt, dette her er mine egne meninger, og dere vet at jeg liksom mener hva jeg sier, alt det på scenen. Dere vet liksom at det jeg sier, det er sant. Jeg hadde liksom ikke hatt et samarbeid med de om jeg visste at dette her er totalt bullshit. Noe jeg ikke anbefaler i det hele tatt er å kjøpe det her på sånne eBay og Wish-sider, fordi at da vet du ikke hvor produktet har vært, og du vet ikke hvor sterilisert det er, du vet ikke liksom hvor hygienisk det er da, om du tar og ruller en sånn der roller fra eBay som har vært nesten i bæsj. Who knows? Så derfor anbefaler jeg å kjøpe det fra Ampure, for at du vet du er sikra på at det ikke skal være noe drill og dal på den da, som ikke det egentlig skal være. Så jeg tror det var min sånn basic, hverdagslige, daglige skin routine. Som sagt, så er det her annenhver dag, men jeg tenkte at jeg skulle vise dere dette her, fordi at det er såpass mange av dere som sliter med urenheter, linjer, flekker i ansiktet og så videre. Så jeg tenkte at det var liksom viktig å dele det her med dere nå. Og i hvert fall nå som det begynner å nærme seg sommertider og sånn, hvor du nesten ikke går med så mye sminke, og da
Da er det greit å liksom ha et fint underlag under. Tusen takk for at du så på denne videoen her. Om du likte den, så gjerne legg en tommel opp.